Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Øsil 11 og episode nummer 3. I forrige episode så kjøpte vi godeste Timo Werner på spisplassen, og jeg tror han har gjort det ganske så greit. Skal vi gå inn og ta en titt på statsa hans? Ellers så satte vi også inn Baston, tror han heter, ja, som spiss, som vi fikk i en pakke som vi åpnet i første episode, som vi ikke fikk med oss. Han har skårt, skal vi se, ett mål på to kamper. Det er jo ikke... Det er jo ikke så alt for gærent da, men jeg trodde han hadde bedre stats egentlig, men ok. I hvert fall, jeg har lyst til å oppgradere litt spillere før vi starter nå. Eller det kommer litt an på, fordi det kan jeg nå gjøre nødt til å vente litt, og se om vi heller oppgraderer i slutten av episoden. Men jeg vil også informere folkens om at i de to neste episodene så får dere dessverre ikke lov til å bestemme hvilke spillere jeg skal oppgradere. Så det er litt sånn dumt, fordi de kommer til å bli forhåndsinnspilt og lastet opp mens jeg er på ferie. Så da må jeg nesten bare ta de valgene selv. Men, i hvert fall. Jeg tenker at vi bør kanskje satse litt på forsvaret. Og prøve å få inn en høyrebekk og en midtstopper kanskje. Og så begynne å tenke på keeper. Men da har jeg også lyst til å begynne å bevege meg. Jeg vil, det jeg egentlig vil, det er å ta spiss, høyre, sentral, midtbane, høyre, bek, midtstopper og keeper. Og liksom få ferdig den delen. Da trenger vi masse strong links. Og da er vi egentlig bare nødt til å bestemme oss for en spiss. Det er det vi må fram til her. Vi må finne en solid spiss som vi også kan linke nedover i midtbanen. Så jeg tror vi skal ta en liten sjekk på hvilke spillere vi har som muligheter, og så kommer jeg tilbake når jeg har funnet et par. Ok, det jeg tror jeg har funnet hvem vi kan bruke, og det blir Gabriel Jesus på spiseplassen. Han koster 1700, så vi kommer til å kjøpe han etter den første kampen. Og så er vi egentlig bare nødt til å bestemme oss for flere spillere nedover. Det betyr at vi må ha en Manchester City midtbanespiller da. Eller en brasiliansk, Fernandinho eller et eller annet sånt. Men han er vel fra City han også når jeg tenker over det. Men ja, jeg tror Jesus kan bli en veldig god spiller. 86 tempo, 85 dribling og 5 stjerner skill moves. Så jeg tror det kan bli et morsomt kort å bruke. Men vi er i hvert fall nødt til å spille en kamp før vi kan få tak i han. Og jeg tror laget vårt er klart til kamp. Vi er også nødt til å tenke på dette her med fitness. Og det var en som sa at jeg skulle lage et B-lag med bare bronsespillere og spille off-cam når jeg trengte fitness. Jeg vet ikke helt om det er akkurat det beste, men dere får skrive i kommentarfeltet hva dere tenker om akkurat det. Så får jeg vurdere det. Vi bruker i hvert fall et spilleformkort på Øsel nå, fordi han begynner å gå litt ned. De andre får nesten bare holde ut, og så får vi egentlig bare se på liksom, alternativer hvis de skulle bli skadet eller bli veldig slitne. Vi har jo også muligheter til å sette inn på litt innbyttere da, hvis det skulle gå veldig gærent. Og jeg tror vi er nødt til å begynne å gjøre det snart. Men vi setter i hvert fall gang med kamp nummer 1. Ok, da ser det ut som vi har funnet vår første motstander for dagen. Han første vi fant var ikke helt villig til å spille mot oss. Han er da faktisk Sarpsborg 08 logo. Så det gir meg i hvert fall lyst til å vinne over han. Han har et fullt gulllag, Serie A. Med Balde, Niang og... jeg husker ikke. Iturbe er vel det på høyre ving. Asamoah, Khedira. Er det De Rossi på SDM der? Jeg vet ikke helt. Er Murillo? Kan ikke akkurat de forsvarsspillerne. Pepe Reina i mål i hvert fall. Det er decent. Forsvaret hans var ikke det aller beste. Men det er fortsatt et sjeldent Serie A-lag. Så vi får se hvordan det går. Han har det bedre laget. Men vi får se hvem av oss som faktisk klarer å komme ut med seieren. Og nå kommer vi gjennom med Øsil, det der er fantastisk gjort, og vi putter den også til en 1-0. Oi, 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 for en måte å ta ledelsen på. Øsil, vet du, han går rett igjennom. To sklittaklinger som er utrolig nærme, som vi bare kommer oss langt ifra. Og Finescu er heller ikke dårlig, det kommer seg forbi Reina, som ellers har hatt en god kamp så langt. Men der gjør han sin første feil og slipper inn vårt første mål. Så det er godt gjort. Ok, da er det pause, og vi dominerer ganske så greit her, i hvert fall med skudd på mål og possession. Og vi er jo også i ledelsen, så jeg tror at det her kan gå veien. Og det er også sånn at hvis vi vinner den kampen her, så rykker vi opp til 9. divisjon. På kun... hva blir det?
fire kamper spilt. Fem. Fem er det. Oi, oi, oi. Det der var en nydelig header. Jeg skjønte at den der kom til å komme inn, og jeg visste at Baston var såpass god på huet, så den tenkte jeg kom til å gå inn uansett. Og det gjør den. Reina har ikke sjans heller. Og der er det en 2-0-ledelse i det 55. minutt. Og nå tror jeg det skal godt gjøres for han å komme seg tilbake igjen. Oi, oi, oi. Hva er det som skjer? Er det han Baston igjen? Det står Borja på han, men jeg tror det fortsatt er Baston. Men for et skudd. Det er litt sånn uheldig på passningen der, men han legger den opp til seg selv via han andre som løper foran han. Og så kommer det kanonskuddet da. Ja, det er Baston. Og jeg tror jeg vet hva som kommer til å komme nå. Bare vent og se. Oh yes, folkens. Rage quit i det 60. minutt. Som vil si at vi får 2300 coins. Jeg trodde ikke vi skulle få så mye, faktisk. Faktisk nesten 2400. Og vi rykker opp til 9. divisjon. Det er fantastisk, og det betyr at vi kan få kjøpt oss et par spillere, tenker jeg. Vi har nesten 4000 coins. Så jeg skal si meg godt fornøyd med det. Og første spiller vi skal kjøpe oss, jeg skal prøve å være litt effektiv på dette her nå, blir da selvfølgelig Gabriel Jesus. Skal vi se. To kort på han. Oi, det der fikk jeg litt lyst til. Lyst på. Avslutter også. Skudd og fysikk. Veldig bra. Får vi han? Nei. Ok, det var egentlig ikke så rart heller, for det var det billigste kortet på markedet også. Den her er jo ute da. Kun tre kontrakter. Siden vi har såpass mye, så skal jeg gå opp til 1008 og se om vi får noe mer. Det ser faktisk sånn ut. Jeg har veldig lyst på et kort med en kjemistil. Så jeg lurer på om vi skal se etter kjemistil først, og så skal vi se om de har gode kontrakt og form etterpå. Kraftverk er jo ikke noe vits i. Skudd og dribling. Nei, ikke helt det jeg er ute etter egentlig. Maestro kunne jo vært greit da. Ja, han har jo ikke fitness heller da. Skal vi se, det var en med skarpskyter der. Den hadde skarp... Ok, vet du hva, folkens? Vi skal se etter en med skarpskyter, faktisk. Og så se om vi finner... Det er kun én av dem. Hva om vi går opp til 1009? Det er litt sånn unødvendig når vi kunne fått den for 1007. Og her, vet du. Den kjøper vi, folkens. Så da fikk vi en veldig god Gabriel Jesus. For en billig pris. Og da bør vi vel også kunne få tak i en midtbanespiller. Enten fra... Skal vi se hva det blir til da. Ja, hvis vi har den på 1009. Vi kan jo først se på Brasil da. Har vi ikke valgt midtbane? Nei, det har vi ikke. SM, sånn. Ingen brasilianske midtbanespillere fra Premier League. Skal vi se om det er på SDM da. Der har vi Fernando. Ikke Fernandinho altså, men Fernando. Han er ikke like god. Det er også Lucas Leiva, men han tror jeg er uaktuell. Ok, så vi har ikke noen der. Vi kan også se på SOM, selv om jeg ikke har så veldig lyst på de, men der er det heller ingen. Så da velger vi alle der, og så går vi heller på klubb og velger Manchester City. Også SM. Her bør vi ha litt Fabian Delph, ja. The Snake. Er det virkelig eneste valget som er der? Det er det faktisk. Da ser vi på SDM, og vi får opp Fernando igjen, ikke som noe stor sjokk det, og heller ingen andre, ok, litt sånn overraskende. Hva har de å velge ut på SOM da? Ingen. Så det var jo, det var mye å velge i, for å si det sånn, not. Men da tror jeg rett og slett vi får heller satse på å få Fernando inn i laget, tenker jeg. Eller skal vi... Nei, vet du hva, folkens? Vi spiller en kamp til, og så ser vi hva vi kan få for den pengesummen vi får etter det. Men vi skal i hvert fall ha inn Gabriel Jesus, selv om Baston nå har storspilt for oss. Skårte to mål i forrige kamp, og forårsakte en rage quit også. Så skal vi se, han har tre mål på tre kamper, og en assist. Men... eller vet du hva, han skal faktisk bare rett ned på benken her, han. Der, for eksempel. Så kan vi bruke han hvis vi skulle trenge litt ekstra fitness. Men da bytter vi inn med Gabriel Jesus.
Flott. Han er ikke på full kjemi, men det kommer så fort vi får neste spiller, og da vil også Mesut Özil være på full kjemi. Og det tror jeg han kommer til å være resten av serien også, når vi får inn en spiller der. Så vi er fornøyd, og vi setter i gang med kamp nummer to. Ok, da er motstander nummer to funnet. Spent på å se laget hans. Nå har vi jo møtt opp mot ganske gode lag i det siste, blant annet det forrige. Skal vi se da. Han har ikke et fullt gulllag til... Eller til en overraskelse, skal vi se. Det ser ut som et veldig standardlag da, med de spillerne man får når man starter. Men kun en lånespiller i Hatem Ben Arfa da. Så han har ikke spilt mye, ser det ut som. Enten et helt nytt lag eller en helt ny spiller. Så det her tror jeg kan gå vår vei også. Vi har det bedre laget. Oi, der slipper vi inn det første. Han her er ekstremt god, og i hvert fall til å spille med et bronselag. Med et par gullspillere da. Men jeg sliter, merker jeg. Og det kan godt hende vi ender opp med å tape den kampen her, selv om han har et elendig lag. Oi, er det straffespark? Det er det, vet du. Dårlig takling av han, eller egentlig han dyttet meg nesten bare ned. Litt sånn uheldig av han, for jeg tror ikke han kunne gjøre så veldig mye for det. Men ganske stygt uansett. Det er Özil som stepper opp, og jeg tror han vet hvilken vei vi prøver å gå. Men den gikk ikke inn. Er det mulig? Oi, oi, oi. Hva er det som skjer? Kan vi score på den? Nei. Uff, den der skulle vi ha puttet. Ei, ei, ei. Og der dommer vi oss ut, folkens. Jeg prøvde å kaste ut ballen med keeper, og han blir stående foran i stedet for å gå tilbake i mål også. Og når han først redder den der, så er det jo rett og slett helt åpent mål for neste mann også. Ben Arfa putter den i det 45. minutt. Regner med snart er pause også. Men det her går ikke vår vei. Det er nesten allerede bestemt i hvilken retning den kampen her går, for å si det sånn. Men han storspiller helt sinnssykt. Han her kan ikke, det kan ikke være første gang han spiller FIFA, for å si det sånn. Og vi har ikke helt god fitness på mange av spillerne våre heller, men de får nesten bare holde ut. Så må vi nesten også bare holde ut vi også, for å få noen coins ut av den kampen her. Og nok et mål for Ben Arfa. Det er ikke bra. Og der putter Gabriel Jesus på debuten sin. I det 55. minutt, jeg tror ikke det har så veldig mye å si, men vi får i hvert fall et mål da, og det er noe bra. Ikke det beste skuddet heller, men på en eller annen merkelig måte så går det inn. Og nummer to for Gabriel Jesus også! Oi, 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 kanskje det her kan snu seg til en en utligning og uavgjort muligens. Vi får se, det er i hvert fall 2-3 stillingen her nå. Så hvis ikke han her bestemmer seg for å gå i ultra-defensivt, så kan en utligning være mulig i den stillingen vi er i nå. Og for en god passning til Gabriel Jesus. Hva er det som du har putt den? Nei, kom på. Oi, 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 folkens, det der var så viktig. Og så kommer han ut med keeper, og han gjør akkurat det rette. Åh, der hadde vi ikke nok tid til å få til et godt skudd. Det er surt også, og det kan hende det der koster oss uavgjorten. Ok, folkens, kampen er over, og vi får ikke til uavgjort. 2-3 uansett, ganske greit. Vi lå jo 3-0 under, og så kommer Gabriel Jesus med to flotte mål. Så god prestasjon ut mot slutten av kampen. Jeg vet at nesten alle spillerne våre var helt dødslitne på slutten, så jeg håper at de fortsatt har litt futt igjen til å fortsette videre. Jeg håper ikke 9. divisjon skal være så vanskelig hele veien. Men vi får se hvordan det blir. Vi har i hvert fall en oppgradering å gjøre. Enten om det blir Fernando eller om det blir en annen spiller. Det får vi se på nå. Men vi kan i hvert fall øke den her til 2300. Og så kan vi se om det er snakk om at vi får noen andre muligheter. Jeg tviler egentlig, men det har vært et forsøk. Skal vi se, det blir SM da. Her er det fortsatt bare Fabian Delf, tror jeg. Skal vi se. Ja, det er kun Fabian Delf der. Og på SOM så regner jeg med det ikke er noen. Nei. Og da går vi tilbake dit. Og Brasil. Ingen på SOM. Ingen på SM. Da blir det Fernando, folkens.
Det er jo ikke det verste som kunne skjedd det, men vi kunne også hatt bedre spillere. Men vi er jo nødt til å starte et sted da, selvfølgelig. Så vi går ned og ser hva vi kan få han for. Han er ganske billig da, så det er noe positivt. 1000, faktisk. Skal vi se, det er to stykker til 1000 her. Begge to er basis og 799. Så da snapper vi rett og slett bare opp han, tenker jeg. Og så har vi vår neste spiller. Og det er på tide med en litt defensiv spiller også. Fordi jeg merker at det ikke holder å kun ha angrepsspillere. Så, ok. Da kan vi bytte ut Emanuello, er vel det han heter. Yes. Så setter vi heller han på benken. Og så bytter vi med... Oi, vi må velge defensiv da. Skal vi se, der. Fernando. Sånn. Da får han... Jeg tror han får full kjemi også på der hvor han står nå, skal vi se. Ja, han får 8, fordi han får Hyperlink med Gabriel Jesus. Og Özil nå er på 9 kjemi, og det er jo bra. Så det er ikke mange nå som er off-cam egentlig. Werner er off-cam, men det er fordi vi trenger en tysk Bundesliga sentral midtbane der. Men jeg tror vi skal vente litt med å oppgradere den tyske siden, og heller fokusere på å få inn en høyrebek, midtstopper og keeper fra Premier League. For det er liksom der jeg vil grensen skal gå da, at vi får en keeper, midtstopper og høyrebek fra Premier League nå, og så får den tyske delen her forbli tysk da, med Bundesliga. Så dere får fortsatt skrive tips i kommentarfeltet, nå kommer ikke dem til å fungere på en måte, hvis jeg kan kalle det det, siden jeg forhåndsinnspiller de to neste episodene. Men jeg leser jo selvfølgelig kommentarene deres uansett, og får med tipsa deres til episode 6, blir vel det da, som blir neste ordentlige episode. Men yes, folkens, dere får legge inn en like hvis dere har likt videoen. Kommenter gjerne også hvis dere har tips og triks til serien eller laget. Jeg leser alltid kommentarene dine som svarer på de så fort jeg får tid. Og hvis du er ny her, så setter jeg så utrolig stor pris på hvis du abonnerer på kanalen. Så prekkes vi i neste episode. Ha det bra! I seek you out, flay you out.